farer som vanlig. Iblant lagt for sent, du for blakk til å handle. Akke vaska gulvet eller bært noe ved. Men far har vært på senteret og stjert et juletre. Uten TV-lisens, ingen Disney på TV. Så han setter seg ned med en whisky i neven. Og mumler vi får høre på radio i stedet. Og på P1 leser i juleevangeliet. Det skjedde i de dager at det gikk ut en befaling fra keiser Augustus. En skikkelig harding han hadde kustus, og plutselig fant han ut at hele verden skulle skrives i mantal. Josef dro fra Nazaret i Galilea til Betlehem, en by som ligger i Judea. Han tok med seg kona, en høy gravid Maria. De rei på et esel som var vanlig på den tida. Maria var nervøs og tenkte her blir det trangt, fordi byen den var full av folk som hadde reist langt. Hun kikket på Josef og sa, hva skal vi gjøre? Han svarte, vi får stikke bort til herberg.